I denne veiledningsfilmen skal vi vise hvordan man søker om tilskudd ved å opprette et nytt kurs i Kursadmin. Vi går først til kurssenteret ved å trykke på kurs, og klikker deretter på nytt kurs. Du kommer da inn i en veiviser som har 6 steg. Først skal man registrere diverse opplysninger om kurset i steg 1, kursfakta. Først skal man registrere hvilken studieplan kurset følger. Hvis du ikke vet hvilken studieplan kurset skal følge, går du til studieplanmodulen. Se en egen video om dette. For å velge studieplan, klikker du på loopen ved studieplanruten. Først kan man velge hvilket hovedområde man skal følge, for eksempel kor-sang. Deretter kan man velge hvilket kursområde kurset skal være innunder, for eksempel korsang. Vi kan da velge blant disse studieplanene, og vi velger opplæring i korsang videregående nivå. Trykker en gang til på for å velge denne studieplanen. Så skal kurset få et navn. Vi ønsker at navnet skal ha denne formen, navn på ditt lag, hvilket semester, for eksempel vår 14, og hva slags type opplæring dette er. Du skal så legge inn en startdato for kurset, enten ved å skrive tall i feltet, eller ved å velge fra kalenderen. Du skal også registrere starttidspunkt. Legg også inn planlagt avslutningstidspunkt for kurset. Du skal så legge inn hvor mange timer du regner med at kurset kommer til å vare. For eksempel 36. Du skal så registrere hvor opplæringen finner sted. Klikk på loopen ved ruten sted. Om du har arrangert kurs tidligere, vil du ha ett eller flere kurssteder i listen her. Om du ikke har noen kurssteder her, lager du et nytt ved å klikke på ny lokasjon. Først gir vi huset kurset arrangeres i et navn. For eksempel kurshuset, og registrerer hvilket postnummer som gjelder der kurshuset ligger. Så registrerer du hvilket rom i kurshuset kurset foregår i. Det er kun felter markert med røde stjerner som trengs å fylles ut. Klikk så lagre. Du skal så velge hvilket kurssted kurset foregår i ved å klikke på den gule pilen, og deretter hvilket rom. I feltet fagansvarlig skal du registrere hvem som er lærer på kurset, om dere har det. For å velge lærer klikker du på loopen, og gjør deretter et søk etter person. Skriv navn i søketekstfeltet, og klikk søk. Om personen du skal registrere som lærer ligger i databasen fra før, kan du klikke på den gule pilen. Om personen ikke er registrert, må den registreres på nytt ved å gå til navn og adresser. Se en egen video for hvordan man registrerer personer. Vi velger nå Testa Testesen som lærer. Sjekk så at det er ditt organisasjonsledd som står oppført som arrangør og eier av kurset. Vi krever også at du skal legge ved en repertoarliste eller oversikt over andre læremidler som brukes til kurset. For å gjøre dette, klikker du på det grønne krysset i Last opp fil. Velg deretter repertoarliste som du har lagret på forhånd på din PC. Klikk på Bla gjennom, og finn filen. Og klikk Lagre.
Kurset nå opprettet og klart for å sende inn til godkjenning. Du kan nå gå videre i kursveiviseren ved å klikke på stegene her oppe, eller klikke fortsett. Du kan også lagre og avslutte, og komme tilbake og arbeide videre med kurset på et senere tidspunkt. Vi klikker nå fortsett og kommer til steg 2, kursplan. Dette en funksjon som henger tett sammen med registrering av fremmøte i systemet. Man oppretter alle kursdagene man har ved å legge inn hvor mange timer undervisning man har per ukedag. I vårt tilfelle har vi 2 timer hver mandag, og registrerer derfor tallet 2 i ruten for mandag og trykker lag kursplan. Systemet oppretter nå kursdager hver mandag utover semesteret, inntil det antall timer vi registrerte på steg 1 fordelt. Om du også har kursdager andre ukedager, for eksempel et helgeseminar eller lignende, kan du opprette en enkelt kursdag ved å klikke ny dag, og så oppgi dato, for eksempel lørdag 16. mai, og så oppstartstidspunkt for denne dagen og lengde. Husk at lengde på kursdag skal oppgis i hel eller halv time. Husk å klikk lagre. Hvis du ikke planlegger å registrere fremmøte elektronisk, trenger du ikke å lage kursplan. På steg 3, økonomi, vil du kunne se hvilket tilskudd kurset berettiget til å få per time undervisning. På punkt 4 vil du se teksten fra studieplanen som kommer på kursbevis du skriver ut ifra systemet. Steg nummer 5 benyttes ikke av Musikkens Studieforbund, da vi i stedet krever at du laster opp en repertoarliste på punkt 1 kursfakta. På punkt 6 innhold så vil du se litt tekst ifra studieplanen. Vi nå gjennom veiviseren og trykker lagre og avslutt. Knappen «Send til godkjenning» vises også nå i kurssenteret. Du må også legge til deltakere på kurset, men dette kan du gjøre etter at kurset sendt til godkjenning. For å sende kurset til godkjenning klikker man altså bare på knappen «Send til godkjenning». Kurset skal så godkjennes i ditt fylkesmusikkråd. Når kurset godkjent, vil du se dette ved at du får meldinger oppe til høyre. Vi kan se at kurset nå godkjent. Vi skal nå legge til deltakere til kurset. Det 3 ulike måter å gjøre dette på. Man kan enten legge til en og en deltaker. Man kan importere deltakere, men denne funksjonen ganske avansert og vil ikke bli beskrevet i denne videoen. Man kan også kopiere deltakere fra et annet kurs man har arrangert tidligere. Vi skal først se hvordan man legger til en og en deltaker, og klikker derfor «Legg til deltaker». For å unngå at en person blir oppført flere ganger i databasen, må man først gjøre et søk for å se om personen registrert tidligere. Vi skal nå melde på Donald Duck. Vi klikker på «Søk», og ser at han har vært på kurs tidligere. Da melder vi han på vårt kurs ved å klikke på den gule pilen. Vi får så se hans adresseopplysninger og klikker «Legg til på kurset». Vi skal så legge til «Test-testesten», og vi klikker «Legg til deltaker» og søker etter han. Her finner vi flere ulike personer, og vi må passe på at vi velger riktig person. Klikker 1 på den gule pilen, og får ytterligere mulighet til å sjekke at det riktig person. Klikker «Legg til på kurset». Til slutt skal vi melde på Mikke Mus. Klikker på nytt på «Legg til deltaker» og skriver inn Mikke Mus. Siden han ikke registrert tidligere, må han registreres i navnedatabasen. Vi klikker derfor «Ny registrering» og registrerer hans opplysninger. Kjønn,
fornavn, etternavn. Siden alle personer som har tilgang til kursadmin kan gå inn i den samme navnedatabasen, anbefaler vi kun å registrere fødselsår på personen. Og det skal registreres adresse og postnummer. Vi trykker lagre. Får se hans adressekort, trykker lagre en gang til. Og legg til på kurset. Hvis du har arrangert kurs tidligere, vil det være mulig å kopiere deltakere fra et av disse kursene. Du klikker da på kopier deltakere fra et annet kurs. Søker deg fram til riktig kurs av de kursene du kan velge blant. Og kan her velge hvilke deltakere som skal kopieres i kurset. Vi skal ikke kopiere med testattesten siden hun står oppført som lærer på kurset. Klikker så «Legg til deltakere», og deltakerne er nå registrert.